Ja. Oi. Å, der redda du meg. Veldig bra. Å, gud, det er gjørmehull her. Flott. Så hold høyre, høyre. Fint. Ups. Bakhjulet. Nå skal jeg ut. Herlig. Krokkeli. Det var det litt for trangt. Litt for gjørmete. Oi. Ok. Ja, det gikk. Det var kreativ. Setter ned. Herlig. Flink. Veldig flink. Sitte ned igjen. Jeg liker det der stivvalget ditt. Stort sett. Litt små efter downhill her. Droppe og greier. Hei, sånn. Ja, var flink. Hadde du en hund, eller? Det så jeg ikke. Den gikk jeg på til siden. Har du mer kreftig enn nå også? Det er bra. Sett ned. Det er den der kromyra strekket da. Høyre! Godt. Ja, kom igjen. Særdeles dårlig start. Det er nesten så vi skulle prøve det om igjen. Jeg lurer på om vi skal gjøre det.
Men nei, vi er vel allerede registrert. Eller... Ja. Da kan vi bare kose oss. Med bakhjulsgrenser flere ganger. Bra. Ok. Vi synes vi er flinke, jeg gjør det inn, selv om det ikke blir en ny rekord. Rett frem, ja. Veldig bra. Du kan veien. Ja, vi ser veldig nå. Skal vi ned her. Janine! Litt lettere å avslutte, ja. Veldig bra. Den skal vi ta. Sammenhengende. Se. Ja, fin. Fin tur. Bra trening. Der var det en annonsør, skal vi se. Skal vi ta det litt rolig. Ja, det er det. Hvis vi ikke finner en annen vei. Ja. Ja. Ja, din. Rolig. Takk noen sjanser, jeg. Jeg sier jeg tar ikke noen sjanser, så jeg bare tar henne inn. Så det ikke blir noe tull her. Ja da, ja. Veldig grei. Ja da. Er det en gutt, eller? Er det en gutte der? Ja. Kommer det. Ja, flink. Ok. Vent litt. Ups. Ja.
Skal vi se. Ja, den, ja, den. Ned her, ned her. Ja, ned her. Oi, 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 oi. Ned her, ned her. Ja. Sikkert vært morsomt å hilse på, men... Ja, kom igjen. Takk skal du ha. Nei, ikke ballen nå. Ikke ballen. Det er din. Ikke ball. Ikke fotball. Nå!
Ja, men hei! Jeg ringte til at du skulle høre meg, for jeg var litt sent. Ok, ja, men jeg kan jo det. Ja, nei, jeg kan bare sikre det. Ja, ja. Nei da. Vi skal se. Ui! Ja da. Det er jo... Jeg skal ikke inn der sånn lenger. Jeg må spyle henne litt og sånn. Men ja, du kan... Ja, den kan stå. Hvis du bare smekker den igjen. Altså, du trenger ikke låse. Hva var det du sa? At det... Nei. Regnet med du? Nei, jeg regnet med at du ikke kunne. Nei, jeg har ikke hørt noe heller, så det hadde jeg vel ikke kunnet.